Morgen, morgen alle sammen. Nå har det blitt 1964. Vi er i episode 23, og det skal være to referater i dag. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde møte i Folkets hus 15.1.64. Formannen åpnet møtet, ønsket alle velkommen. En sang ble sunget. Referat fra forrige møte, opplest og godkjent. Tombolan innbrakte 1883 kroner og 9 øre. Utgifter 616 kroner og 93 øre. Netto 1266 kroner og 16 øre. Formannen takket Tombola-komiteen for godt samarbeide. Vi ble enige om å gi 500 kroner til tuberkulose- og hjelpefondet. Formannen leste slutten av boken «Dansen rundt gullfisken». Vi ble enige om å ha festmøte neste gang. Rossing serverte kaffe. 11 medlemmer var til stede. Loddsalget innbrakte kroner 15. Det hyggelige møtet sluttet ved 11-tiden. Og dagens andre referat. Sjømannsforbundets kvinneforening hadde festmøte 29.1.64 i Folkets hus. Fru Hansen har pyntet bordet så festlig fordi vi hadde et bursdagsbarn blant oss. Formannen åpnet møtet, ønsket alle velkommen. Vi gikk til bords, en sang ble sunget. Så ble det servert deilig mat som alle forsynte seg godt av. Jenny Aksnes hadde bursdag, så hun overrasket oss med iskake. Humøret var på topp hos alle. Referat fra forrige møte, opplest og godkjent. Vi ble enige om å gi kroner 50 til de etterlatte fra Nysjø. Liten sidekommentar her. Nysjø var et fiskefartøy som ble rent i senk av et østtysk skip som het Trattendorf, sånn at det ble delt i to. 14 personer mistet livet, 9 ble enker, 20 barn ble farløse. Innsamlingsaksjonen ble startet av blant annet Norsk Folkehjelp. Tilbake til referatet. Formannen bestemte at vi skulle ha valgmøte neste gang. Hun håpet det blir fulltallig. Valgkomité blir fruene H. Aksnes, L. Ellingsen, K. Tafte. Så koset vi oss en stund til det ble servert kaffe og bløtkake. Alt smakte så godt, så fru Hansen skal ha ære for den. 16 medlemmer var til stede. Loddsalget innbrakte kroner 26,50. Det hyggelige møtet sluttet ved 23:30. Takk for nå, alle sammen. Ha det godt!